Undskyld, jeg troede, det var en, der... Sanatina, nøjst det mit an. Tule, pitä mennä. Hvor skal vi? Kyllä on brukket, næksa mere. Kiva, det er ingen. Ja. Ja, det er udmærket. Hän jäätyy täällä. Sulakko Pariisissa. Tavaravaunu. Det skulle ikke tilfeldigvis være noe galt med papirene våre. Selvfølgelig ikke, deres høyhet. Det er bare det at jeg vil helst ikke at ni skal blande dere med pøben. Hva var det? Det ved jeg ikke. Men det er køre og spise vogn. Hvor spæser de? Yritan! Au! Au! Dimitri? Ja? Det virker som om noen har slappet lokomotivet. Noe ting er fel. Vent her, jeg ser efter. Her er noen her inne. Etter deg! Greit. Da får vi komme ned fra vogna. Kom igjen, det er den tunge, Lisa! Hva som helst! Hør! Kom nå! I må da kunne finne noe bedre der inne! Ja, for eksempel! Suojaan! Kaikkea sitä orpokodissa oppii. Pips, ne puu! Sataa hii! Det är lugnt. Vi har massor med spår. Vi stannar nog snart. Vad sa du? Jeg har en idé, Vladimir. Hjælp mig med den her. Anna kettingi. Et sinä. Vlad, ei nyt oikein kerkiä. Og det kunne altså vært du. Om jag överlever det här, påminn mig att tacka dig. Det är nu eller aldrig. Är du klar? Med att aldrig ta tåget.